hovedoppgaven for oss som tannpleiere å forebygge sykdom i og rundt tenner. Vi gjør undersøkelser, årlige kontroller av både tenner og tannkjøtt. Vi har et nært samarbeid med periospesialist som flink på sykdommer i tannkjøttet. Det viser om rense og pusse. Etter man har fått utført store arbeid, sånn som kronebroe eller implantat, så er det viktig at man går hyppig til kontroller. Får rensa, pussa og sjekka at alt er i orden.